Stavanger. Et flyfoto fra Mittet og Co. Oppe fra luften er byen som en maurtue. Husene ser nesten likens ut. Men kikker vi litt nærmere etter, ser vi plutselig at nede i hjørnet på bildet, der ligger det et gartnerianlegg. Nemlig Holme Egenes gartneri, med drivhus og kaldbenker. Men Holme Egenes var ikke bare et gartneri og en arbeidsplass. Det var også et hjem. Bakermesteren Bernt Pedersen kjøpte Holme Egenes og gartneriet på 1890-tallet. Han var gift med Birgitte, og sammen hadde de 6 barn. Den ene sønnen, som het Birger, overtok gartneriet fra 1915. Birger og sykepleieren Sigrid gifta seg og bodde i huset på Holme Egenes. Det var en kombinert bolig og driftsbygning, bygd i en ganske spesiell stil, nesten som et pepperkakehus. Så fra 1915 og framover kom døtrene Gunnhild, Karen og Borgny på rekke og rad. Og kan du forestille deg det levende livet det må ha vært på Holme Egenes, med gartneriet i full drift, med søndagsturer med familien, lek og husdyr og litt ungeskrik. Familien hadde eget fotoapparat. Og pappa Birger, han tok masse bilder av ungene, mens de lekte på tunet og i hagen. Og av og til så var han sjøl med i motivet, når mamma Sigrid overtok fotoapparatet. Og så kan vi forestille oss at det igjen ble stillere i huset. Etter hvert som døtrene gikk ut som russ fra Kongsgård skole og flytta hjemmefra til studier, jobb og egne familier. Den eldste dattera, Gunnhild, ble boende på Holme Egenes helt fram til hun døde. Og nå, etter 3 generasjoner av familien Pedersen på Holme Egenes, er drivhusene borte. Og menneskene er borte. Men huset og fotografiene finnes ennå, og minner oss om det rike arbeids- og familielivet som en gang foregikk her.